Det korteste verset i Bibelen lyder slik. Jesus gråt. Det var han ikke alene om å gjøre. Alle som sto sammen med Martha og Maria ved Lazarus grav, de gråt, leser vi i Johannes evangeliet kapittel 11, som handler om at Jesus vekket Lazarus opp av de døde. Av de ulike bibeltekstene om hva Jesus sa og gjorde, og hva som hendte med ham, hans død, oppstandelse, ut av dette, henter vi troens grunnleggende sannheter og innhold, det vil si den kristne lære. Det arbeidet gjør vi ved hjelp av intellektet, altså ved å bruke og arbeide med fornuften. Men i det bibelske materialet så fortelles det også om følelser. Blant annet at mennesker gråter. Ja, at til og med Jesus, Guds sønn, gråt. Den bibelske frelsesåpenbaring har med andre ord en følelsesmessig side som gir innholdet retning. Vi kan si det slik at troen ikke bare er intellektuell, altså noe for tanken. Det har den selvsagt også. Men den har også sin forankring i hjertet, i våre følelser. Når bibelfortellingen, sånn som den vi har lest nå, forteller om tårer, slik som at Jesus gråt ved Lazarus grav, da åpnes jo også våre følelser. Og slik påvirker Bibelen og de bibelske fortellinger og annet stoff også vårt hjerte, vårt innerste indre. Å gråte, det er allmennmenneskelig og universelt. Og etter det vi vet, så er det ingen annen skapning enn menneske som feller tårer utløst av følelser. Overalt og i alle kulturer og til alle tider har mennesker grått. I enerom, og jeg hadde nær sagt under puta, men også kollektivt. For fellesskapelig rituell gråt og gråtekoner ved dødsfall har vært og er fremdeles vanlig i mange kulturer. Hos oss er det imidlertid sjelden å se voksne mennesker gråte offentlig, selv ikke i begravelser. Og jeg vet ikke, men de fleste av oss har vel lært, eller hørt en gang, at store gutter gråter ikke, men det gjør jenter. Men vi likte ikke sippete jenter heller. Men dette med ikke å gråte offentlig, det er et særtrekk i vår vestlige kulturkrets. Fordi vi er opptatt til å tro og mene at det er en motsetning mellom følelse og fornuft. Men det er altså ikke uten videre slik man har tenkt om følelser, historisk. De er forstått og snakket om og praktisert på en annen måte enn det vi gjør. For historisk har følelser og tårer flommet, blant lek og lærd, blant folk flest i de lavere sjikt og i de høyere sjikt, også i vår kulturkrets. Det var ingen skam å gråte offentlig, eller for den del høylytt. I middelalderen, i reformasjonstiden, under barokken på 1600-tallet og romantikken på 1700-tallet og litt utover på 1800-tallet, kom følelser til uttrykk ved tårer. Og de kom til uttrykk i religiøs sammenheng, men også i verslig sammenheng. Og vi finner dem i diktning, vi finner dem i kirkerommet, i menighetens forsamling, vi finner dem på teater, og også, ikke minst, i bildende kunst. Dere ser et bittelite utsnitt av noe her. Og de spilte også en stor rolle i teologien og i pastoral veiledningslitteratur, og da til og med også i medisinsk litteratur. Og nettopp dette at det spiller en rolle i medisinsk litteratur, sier jo også noe om denne sammenhengen man har sett mellom kropp og mellom følelse, eller da sjelen.
Men med opplysningstiden og med rasjonalismen så skjedde det en endring som la økende vekt på menneskets fornuft og menneskehetens sivilisering. I det nye vitenskapelige paradigmet som vokste fram fra 1700-tallet av, var det matematikk og logikk som gjaldt. Og man begynte da å betrakte følelsesmessig ekstragavanse som kjennetegn på en naiv, barnslig, ja til og med primitiv kultur. Det var, mente man, uttrykk for en historisk umodenhet, og derfor noe som måtte disiplineres og utvikles mot høyere og høyere grad av selvbeherskelse og tilbakeholdenhet. Dette er det idé- og kulturhistorikere som har påvist. Men en konsekvens av denne utviklingen er jo da også at kirken og troende mennesker har glemt sin tårearv og sin tåreteologi, som er felleskirkelig og skriver seg tilbake til oldkirken. Et skjønt her til lands finner vi kanskje en rest av denne gamle tåreteologien hos læstadianerne, som gråter ved rørelse. Og det skjer gjerne i tilknytning til bot og i forbindelse med nattvær. Og da er det kombinert med skriftemål. Men det reflekteres jo også denne arven i vår felles kirkelige salmeskatt. Og vi finner den hos norske barokkdiktere. Jeg skal nevne Dorothee Engelbrektsdatter og hennes åndelige sanger fra 1600-tallet, og jeg skal komme tilbake til henne. For mitt tema, det er ikke gråt og tårer i sin alminnelighet. Jeg skal altså snakke om hellige tårer. Det vil si tårer i en kristen kontekst. Og det er ikke så ofte vi snakker akkurat om det. Men la meg nå begynne med det som jeg er upresist, og som for enkelhets skyld har kalt alminnelige tårer. Å gråte er altså allmennmenneskelig og en form for kommunikasjon. Ikke minst når det skjer i nærvær av andre. Og som regel er det slik også at når noen gråter i vårt nærvær, så reagerer vi. Jeg tror ikke, altså når et barn, spedbarn gråter, så mobiliseres mor og far og andre i nærheten. Men når voksne gråter, så er det klart at det skaper en emosjonell reaksjon hos den som er nærværende på et eller annet vis. Det kan være alt fra trøst til omsorgshandlinger, men også til usikkerhet, tilbaketrekning og avvisning. Så gråt hos andre avføder mange forskjellige reaksjoner. Men tårer gjør altså noe indre synlig for omverdenen, selv om det ikke alltid er veldig lett å vite hvorfor et menneske gråter. Det er altså flere tolkningsmuligheter. Men at mennesker gråter, det reflekteres også i Bibelen. I dette mangslungne korpus av tekster som vi har i den boken. Fortellingsstoffet finner vi det. Vi finner det i de poetiske og profetiske skriftene. Og vi finner også tårer og gråt i brevene. Og nå skal jeg dra dere gjennom noe på dette feltet. For det gråtes av glede i Bibelen. Særlig når man møter noen man er glad i. Jeg tenker på Josef, som etter mange års adskillelse møtte sin far og falt ham gråtende om halsen. Noe fikk sin utlesning. Og så gråtes det også ved adskillelse. Rutt er jo et eksempel på det. Når svigerdøtrene som er blitt enker skal hjem til sine igjen, og de gråter ved avskjeden fordi de simpelthen er blitt glad i hverandre. Men det finnes også krokodilletårer. Disse her manipulerende tårene. Dalila. Som nygift sier hun til Samson, gråter og sier, du er ikke glad i meg, du er ikke glad i meg, for du vil ikke fortelle meg hvor du henter styrken din fra. Han var jo en muskuløs mann. Og til slutt gir han jo etter.
Krokodilletårer, det falske tårer. De ikke ekte. Og Hanna, hun gråter over sin barnløshet. Og David, han gråter over tapet av sine barn. To sønner vet vi i hvert fall om, og kanskje var det flere. Og død i det gamle testamentet, og vi merker det også i Johannes 11, fremkaller alltid gråtefellesskap. Altså kollektive tårer, rituelle fellesskap. Men gjennom skriften så gråtes, klages og bes det. For dette ledsages ofte av bønn. I forbindelse med sykdom, sult, nød, lidelse og prøvelser av alle slags mangfoldige slag. Og salmisten og også profetene kan av og til beskrive den her følelsen som gråt og tårer omfatter. Han sier i salme 6: Jeg dynker mitt leie med tårer hver natt, sengen drypper av gråt. Vi vet jo ikke om det er helt sant, holdt jeg på å si, men han beskriver likevel en sinnstilstand som er vond og vanskelig. Og et annet sted, salme 30, står det: om kvelden kommer gråt som gjest, og om morgenen blir det frydesang. Det er de lette depresjonene, og jeg nesten hører klangen av der. Og det sies også et sted: tårer er mitt brød, dag og natt. Her er en dyp, fundamental sorg. Og gråte, det gjøres også i Det nye testamentet. Der Jesus ikke bare gråt ved Lazarus' grav, men også over Jerusalems manglende vilje til å omvende seg og tro på ham. Og Paulus, han gråter også når han skriver brev over dem som er fiender av Kristi kors. Og så gråtes det, særlig i påskeuken. Jeg vet ikke om dere har registrert det når vi leser tekstene. Det gråtes av, altså denne teksten med Jesus som gråter, den innleder jo på mange måter påsken. Men det gråtes av medlidenhet, disse kvinnene langs veien som gråter over Jesus. Det er jo medlidenhetens tårer, ikke sant? Og så snur Jesus seg til dem og sier: gråt over dere selv. Og Peter, han feller angerens bittre tårer over sitt svik. Og Maria Magdalena står der ved den tomme graven og gråter sine modige tårer over at Jesu legeme er borte. Og jeg har altså ikke glemt en nøkkelfortelling når det gjelder dette med tårer og gråt. Nemlig den som står i Lukas 7. Som i gamle dager, holdt jeg på å si, ble kalt synderinnen som fikk tilgivelse. Det er altså denne kvinnen som uanmeldt tok seg inn i et gjestebud i fariseeren Simons hus. Og sporenstreks gikk bort til Jesu føtter og begynte å gråte over dem. Hun vasket føttene hans med sine tårer. Tørket dem med håret sitt. Og så kysset hun disse føttene. Og så salvet hun dem med den fineste salve. Hun gråt ikke bare angerens og botens tårer. For det gjør hun jo. For Jesus sier hennes mange synder er henne tilgitt. Men hun gråter også kjærlighetens tårer. Hvordan skal vi ellers tolke kyssene? Og salvingen av føttene hans. Hun gråt kjærlighetens tårer og mottar altså guddommelig nåde. De tårene vi altså møter i Bibelens tekster er høyst forskjellige og forekommer ved ulike anledninger og situasjoner. De treffer noe allment, men i dette allmenne så kan vi altså skille ut noe vi kaller hellige tårer. Og det har man altså for lengst gjort i kirkens historie.
Hellige tårer, de har sitt utspring I den troendes hjerte, og en frukt både av bønn og av mentalt arbeid med Guds ord I liturgien og meditasjon. Både I Østkirken og Vestkirken så har man betraktet og betrakter hellige tårer som uttrykk for den hellige ånds nærvær og aktivitet I et menneske. De var et ytre tegn på en særlig åndsfylt personlighet. Og de ble kalt donum lacrimarum, tårenes gave. Og denne gaven ble altså betraktet som en karisma, en guddommelig nåde, og en særskilt åndelig gave som Gud ga til dem som søkte ham I bønn. Den kom altså ikke automatisk når man ba. Den ble gitt når og på hvilken måte Gud ville det. Og disse tårene, de ga en smak av det man kaller guddommelig sødme. For jeg har nevnt at tårer kan være bittre, men vi vet jo av erfaring også, antar jeg, at tårer kan smake søtt. Altså være søte. Og derfor var de også verdt å strebe etter. Denne gaven betraktet man altså som en nådegave. Og det står ikke et ord om den egentlig oppramsingen av alle disse nådegavene vi har nevnt I brevene. Men det man betraktet det altså som en nådegave, og vi kan sammenligne det med den vekten som pinsevenner for eksempel legger på tungetalens nådegave. Denne gaven ble tidlig omskrevet, det ble tidlig skrevet om den. Og denne gaven var særlig utbrent blant ørkenfedrene, altså de første asketene som levde ute I ødemarken, og også I klostrene. Men denne gaven var det altså ikke alle forunt å få. Og de som fikk den, for dem var det da et signal om en høyere grad av hellighet for dem, og også for omverdenen, når de la merke til det. For dette tårer som ikke bare felles I en rom, de felles offentlig. Nå finnes det en omfattende litteratur om hellige tårer, skrevet av betydelige menn og kvinner, som Benedikt av Nursia, Gregor den Store, Bernard av Clairvaux, Hildegard av Bingen og Ignatius av Loyola, for å nevne bare noen av de mange kvinner og menn som I sin tid var kjent for å ha denne spesifikke gaven, og ikke bare ha den, men også oppmuntre til å få den. Men også lekfolk utenfor klostermurene kunne få denne gaven. Jeg skal nevne en som I sin tid var omdiskutert, omstridt. Det den engelske musikeren Marjorie av Kempe, som da lever I siste kvartpart av 1300-tallet og døde I 1438, 2 år etter at hun hadde vært på reise I Norge sammen med sin datter, bare for å ta en liten kuriositet. Hun fikk denne gaven og gråt. Og hennes gråt, den var offentlig, og hun dro på pilgrimsferd, og hun gråt seg gjennom pilgrimsferden, og hun hadde skrevet, eller fått skrevet rett og slett, en selvbiografi, dikterten, om sin åndelige utvikling, sin trosreise. Og hun ble ikke så høyt verdsatt som for eksempel samtidig Julian of Norwich eller Birgitta. For hun var lek. De andre var klosterfolk, og det kan kanskje også da være en sånn viss klasseforskjell her, som slår inn, også I, det gjør den jo selvsagt I religiøs liv. Jeg må nevne et annet eksempel også, som ikke handler om lekfolk, men handler om en pave. Pave Clemens den 8., som var pave da fra 1592 til 1605, altså overgangen fra reformasjonstiden til barokken. Fra den dagen han ble innsatt som pave, så gråt han offentlig og høylytt under enhver messe over synet av Corpus Christi. Og tårene kunne altså renne I så strie strømmer at noen hele tiden
måtte tørke ansiktet hans med et håndkle. Så her er det altså ekstra gevanse ute og går. Men hellige tårer var en fromhetspraksis som ble dyrket og næret først og fremst i klostrene. Og det var da en fromhetspraksis som kombinerte vilje eller hensikt med spontanitet. For man kunne ikke bare skru av og på av egen fri vilje. Og det var heller ikke slik at, som vi tenker i vår tid, at sterke følelser, de bare flommer over sånn plutselig, de oppstår plutselig. Her er det altså en vilje som driver fram. For tårene kom som frukt av et målbevisst mentalt arbeid over tid, og det var selvsagt knyttet til refleksjon og konsentrert meditasjon over bestemte bibelske temaer, blant annet synd og bot. Man simpelthen arbeidet på sitt hjerte. Man kultiverte sine følelser ved å bruke sin forstand, slik at tårene kunne springe fram som en frukt. Men når de da plutselig var der, da erfarte den gråtende det som en guddommelig gave og et tegn på Guds nærvær. Og lenge etter at gråten var opphørt og tårene tørket, så satt det altså en positiv virkning av denne erfaringen i kropp og sjel. Det var altså en erfaring som gjorde noe med et menneske. Og jeg vet ikke om jeg skal si kunne forandre livsløpet, men det hadde altså betydning og kunne også få betydning for omverdenen. Det var altså en gråt som gjorde godt, og som forløste noe, og som utløste nye krefter. Og det var en frukt som da smakte av sødme. Og å oppleve dette en gang, det kunne også skape mottagelighet og lengsel, ikke minst, etter å oppleve det på nytt. Tradisjonelt har det vært skjelnet mellom tre typer hellige tårer. For det første, de som ble fremkalt av et sjokk dypt i samvittigheten. Compunctio lacrimarum. Dere hører jo compunctio, ikke sant? Den der punkteringen, ikke sant? Den der plutselige erkjennelsen av jeg er en synder og av synd, altså ruelse, kalte man det anger og ruelse. Er det gamle språket, det som blant annet haugianerne brukte. Dette var altså da angertåren eller botståren. Så har vi for det andre de tårer som ble fremkalt av medlidenhet, av compassio. Det var medlidenhet både med frelseren, for det han måtte lide for vår skyld, men det kunne også være medlidenhet med andre. Og for det tredje har vi de tårene som ble fremkalt av lengsel etter å smake guddommelig sødme. Og det kommer jeg tilbake til. Men av disse tre, så var det altså botståren som hadde forrang fremfor de andre. Og dere kan tenke på hvordan Peter på pinsedagen forkynte den korsfestede Jesus Kristus og betydningen av hans gjerning, slik at det stakk tilhørerne i hjertet, står det. Da har dere compunctio, ikke sant? Og de vendte om, og de lot seg døpe, og ble lagt til menigheten. Og Johannes Chrysostomos, Johannes Gullmund oversatt, han levde på siste halvdel av 300-tallet og helt i begynnelsen på 400-tallet. Ifølge ham så var angertåren ikke bare søtere enn den reneste honning. Smak på det, dere. De var mer forfriskende enn vin og mer nærende enn brød. For ifølge den kirkelige tradisjonen så hadde botståren en rensende virkning på sjelen. Botståren renset, altså vasket sjelen ren. Og jeg leste at den kunne sammenlignes med
lutens. Og nå må vi huske på at lut, det lut I såpe. Og lut I gammeldags såpe, så tenk på såpe. Så hjelper det. For som lut gjorde kroppen ren, så vasket botståren sjelen. Altså her sammenligner man, og man bruker en konkret, et konkret, ikke bare bilde, men noe man hadde erfaring med. For var det slik at årelating, dere vet hva årelating var, men sette igler på og så suger de blodet ut, det var vanlig til langt opp på 1800-tallet, før medisinen gjorde sine store fremskritt. For var årelating kroppens kur, så var tårelating sjelens kur. Forholdet mellom medisin og teologi har faktisk vært tett. Mye tettere enn vi tenker. For vi har I, og det finnes altså da I flere konfesjonelle sammenhenger, denne synet på gråt, altså tårer som sjelens kur, anger. Det finner vi I mange sammenhenger. Og to av de fremste teologene fra den lutherske ortodoksi, Johan Arndt og Johan Gerhard, noen av dere kjenner kanskje navnene, var ikke bare teologer, de hadde også studert medisin. Så dette her var tett på hverandre. For mens medisin tok seg av kroppen, så behandlet teologien sjelen. Jeg skal ganske kort nevne to personer som har gitt avgjørende bidrag til forståelsen av følelsenes plass, og dermed også gråtens, plass og rolle I tros- og fromhetslivet. Den ene Augustin av Hippo på 300-400-tallet, og den andre lever og chili 100 år etterpå, men det assistensienseren Bernard av Clairvaux, som fornyet klosterbevegelsen, eller klostervesenet, på 1100-tallet. Begge arbeidet på basis av antikkens retorikk og filosofi, og Augustin da den som legger et første grunnlag, og Bernard han bygger da blant annet på det, men han utvider også, han har jo flere å trekke på, ikke sant? Men de fleste står på Augustin, for hans teologi har fremdeles betydning, for tro og tanke I dag. Augustin representerte noe nytt I forhold til antikkens syn, og ikke minst stoikernes syn på følelser. For han tilla nemlig følelsene, eller affektene som det heter, en viktig rolle I menneskets erkjennelse, og knyttet den til viljen. Han delte stoikernes syn på at følelser kunne villede og forstyrre. Men han presiserte etter syndefallet. Men, sier Augustin, det ikke alle følelser som villeder oss, eller forstyrrer oss. Så stoisk ro, altså arbeidet for å unnslippe alle mulige følelser, positive eller negative, det var for Augustin, ingen ideell tilstand. For I Bibelen kunne han lese at kristne oppmuntres til å elske sine fiender, være barmhjertige, hate synd, frykte Gud og kjenne på fortvilelser ved fristelser og synder. Her jo vokabularet nettopp følelser og de affektene som de kjente I antikken, nytelse, glede, kjærlighet, begjær, tristhet, smerte, frykt. Altså det var knyttet opp mot dette. Han mente, Augustin, at følelser ikke gode eller dårlige I seg selv. Men det de bevegelser I viljen. Og de må rettes mot noe. De må ordnes. De må styres. Og de må rettes mot Gud. Så de kan bevege mennesket mot det gode. Altså mot dydene. Og om man søker I gal retning, så beveget da mennesket seg fra Gud og inn I ulykken og fortapelsen. Så følelser kunne lede flere veier, men de kan også bevege mennesket mot det gode, mot Gud.
Bernard av Clairvaux på 1100-tallet, han la grunnlaget for det som man kaller den affektive vendingen i teologien. Så det skjer altså noe nytt på 1100-tallet, og der legges det da sterk vekt på det subjektive, på den subjektive og personlige erfaringen. Det kommer da sterkere inn i oppmerksomhetsfeltet. Og denne affektive vendingen, den er da konsentrert om kristologi og personsfromhet. Og hvis vi ser på bildekunsten, og for den del også salmekunsten, så vil vi kunne se det. På malerier kommer tårene til syne på en ny måte. Ved gruppen som står ved korset, eller i form av Maria, som vi har lært, som står der med krukken, vil vi se tårene renne. Han bygde som sagt på Augustin og utviklet, og det er hans særlige bidrag, han utviklet en veiledning eller et program for en meditativ praksis for utvikling av en ordnet og progressiv orden på følelsene. Altså han lager et program, det er selvsagt beregnet på munkene. Men det er klart at dette spiller jo utover, også i andre sammenhenger. Han tok utgangspunkt i de fire affektene, og nå får dere dem i hans versjon. Kjærlighet, glede, frykt og sorg. Som fire altså grunnleggende affekter som ethvert menneske har. Jeg gjentar det med. Kjærlighet og glede, frykt og sorg. Og disse kombinerte han da med fire kardinaldyder. Klokskap, måtehold, mot / styrke og rettferdighet. Og disse kombinerer han da på ulike måter, slik at de danner en utviklende, jeg holder på å si, stige. Og målet han har med denne stigen, altså målet for den som arbeider seg gjennom dette programmet, det er å, de skal rettes mot Gud, ikke sant, i bønn. Det er meditasjon og bønn. De skal rettes mot Gud, og når de rettes mot Gud, da føder de dyder av forskjellige slag opp igjennom, og setter i gang da denne bevegelsen fra utgangspunktet Guds frykt til Guds kjærlighet. Og til en Guds kjærlighet som er den høyeste av alle dyder, og det er å forenes med Gud som en brud med sin brudgom. Og her bruker de erotiske bilder over en lav sko for å beskrive denne emosjonelle, men progressivt styrte følelsen til enhet og fellesskap. En sentralt bibelsk skrift i denne sammenhengen er jo Høysangen. Den har tradisjonelt, den boken, vært tolket som at bruden er kirken, og brudgommen er Kristus. Og slik tolker vi den fremdeles. Men nå kommer mye sterkere fokus på individet, og det blir individet som er bruden, som søker sin brudgom. Det er fascinerende, skal jeg si dere. Og denne her kjærlighetssøken, den når på mange måter også sin konkretisering i fortellingen om i Lukas 7. I sistensienserklostrene, som bygde på tradisjonen fra Bernard av Clairvaux, så skulle munkene lære om sine følelser. De skulle lære å navngi dem. De skulle utforske dem. Og de skulle altså forme sine følelser, så de ble redskap for en åndelig oppstigning trinnvis. Og det er klart at det har jo ikke bare med meg og mitt å gjøre. Dydene, det er jo også noe som leves ut i møte med andre mennesker. Det er ikke bare åndelig selvopptatthet, men det er også noe som leves ut i livet. Men kjerneelementene i programmet hans, det bestod i å lese, lytte, meditere og delta selvsagt i liturgien, altså i tidebønner og i messen. Og det gjorde jo lekfolk også over en lav sko. For den messen,
var, som Sigurd Hareide skriver i en artikkel, var selve navet i hjulet, i livet i middelalderen. Men munkene skulle altså arbeide da med aktivt å mobilisere sine fem sanser og sin empatiske fantasi for å gå inn i bibeltekstene. Og for så å si plassere seg inn i dem, overta de bibelske stemmene og følelsene. Og dette er en metode som også har vært tatt i bruk i moderne retrettarbeid, også på luthersk mark. De skulle altså speile seg i disse hellige tekstene, og de skulle også vite at de hellige tekstene speilet dem, fortalte dem noe om det selv. Og så leste de, og de leste ikke sånn som vi gjør, stille og taust. De leste høyt og sakte, eller de mumlet halvhøyt og sakte. Og lekfolket, de kunne sitte med sine bønnebøker i en krok på et marked, holdt jeg på å si, i den grad det er kroker på et marked, i en bod, i en kirke, og så kunne de mumle fram. Det holdt de på med i norsk-luthersk sammenheng, det til ut på 1800-tallet. Lese halvhøyt for seg selv, i privatandakt, men selvsagt også lese høyt når man var samlet til husandakt. For når man leser på den måten, jeg har av og til tenkt på det også, liksom når jeg er alene og har bønnestund, så er det liksom inne i huet mitt alt foregår, og så fyker tanken. Men når vi er sammen, og må be høyt, og om jeg også er alene for så vidt, og ber høyt, så blir det en helt annen konsentrasjon på hele meg. Jeg blir nødt til ikke bare å formulere ordene ved hjelp av intellektet, men jeg bruker stemmen, og jeg hører, og når jeg leser en bibeltekst høyt, så ser jeg teksten, og jeg hører den. Jeg får den altså inn gjennom flere sanser. Og nettopp dette fokus på sanser er jo noe som fascinerer noe helt enormt. For sansene er på en måte som inngangsdører til vår bevissthet. Og ikke noe er i vår bevissthet uten at det har kommet til oss gjennom sansene våre. Så sansebruk er viktig. Og det vet vi jo som katolikker. For det er jo fullt av sanselighet i våre sammenhenger, heldigvis. Under slik lesning så tar vi i bruk de fire sjelskreftene. Og nå kommer det på nytt, dette her firetallet går liksom igjen. For det første tar vi i bruk minne eller hukommelsen, memoria. For disse tekstene som vi leser, de behøver bare ha et ord som gjør det slik at det dukker opp minner i hodet vårt. Hvis vi hører ordet Kana, ja, de fleste her vil vel tenke på bryllup i Kana. Og plutselig har vi en hel fortelling i hodet vårt. Og denne fortellingen kaster da lys over sammenhengen hvor dette ordet er innfelt. Kaster nytt lys over det. Den andre kraften i tillegg til memoria er intellektet eller fornuften. For med tanken, intellektet, fornuften, så får vi, altså den hjelper oss til å reflektere og oppdage dypere sammenhenger og forståelse av det innholdet vi har lest. Så det er ikke den tankeløse lesningen. Det er altså en refleksjon som følger med, og den får vi tid til når vi leser sakte. Det tredje elementet, eller kraften, er viljen. Voluntas. Og hva er det med viljen? Jo, den ansporer oss til å omsette i praksis det vi har oppdaget eller lest i en tekst. Og så er det det fjerde, affektus, som ikke handler om følelser i sin alminnelighet, men om denne lengselen etter, og denne lengselen etter å kjenne Herren Jesus i kjærlighet. Altså denne søken etter dette møtet på det indre planet, mellom
Kristus, brudgommen og bruden. Og med dette i bakhodet skal jeg gjøre et stort sprang. For nå skal jeg på 1600-tallet og ta dere med til en norsk salmedikter som står på skuldrene av denne lesemåten. Jeg skal vise dere den helt konkret i tekst. Og da skal vi altså til 1600-tallet, norsk protestantisk tradisjon, men som langt fra fremmed for oss, og som heller ikke så langt unna middelalder, som det vi tror. Folk var mye mer katolske på 1600-tallet, folk flest i vårt land, enn det vi kanskje tenker. Vi skal til, nå må jeg se og snu litt på denne, vi skal til en som mindre kjent, men en viktig stemme, og jeg vil anta at mange har egentlig hørt navnet hennes, nemlig Dorothee Engelbrektsdatter. Vi på 1600-tallet. Hun var fra Bergen, Norges største by, og den andre største byen i Kongeriket Danmark-Norge. Hun var luthersk prestedatter, og hun var prestekone. Og dette var ikke ute i utkanten av Bergen, dette knyttet til domkirken og katedralskolen. Faren hennes var rektor ved katedralskolen, og ble senere domprost i Bergen. Det ble også hans svigersønn, altså han som ble gift med Dorothee Engelbrektsdatter. Hun var en berømthet i sin tid. Nest Thomas Kingo. Og Thomas Kingo var stor, men det var altså også hun. Hun utga 2 bøker. Den første kom i 1678. Heter Sjelens sangoffer. Og slike titler får man ikke lov til å ha på noen produksjon i dagens Norge eller andre steder. Men den forteller altså om hva som innholdet, og jeg skal ikke gå i detalj om det. Men denne boken ble altså utgitt i til sammen 24 utgaver. Og den siste utgaven kom så sent som i 1868. Den andre boken, ja, da må jeg ta, for her ser dere jo på dette bildet, så ser dere, den heter Sjelens sangoffer, og her ser dere jo hjertet. Altså dette hjerteteologi. Og det et offer, legg også merke til offerterminologien. Det ikke ofte vi hører den i moderne Norge, vi vant til det i katolsk kontekst. Men her det hjertelovsangen som offres, som gis tilbake fordi man har fått motta et offer. Og her den andre boken, Tåreoffer. Den kom i 1684, og den ble da slått sammen med den første boken, så de kom altså ut begge to. Og det den boken en gjendiktning av en oversettelse av en tysk bok. Gjendiktningen i 4 deler, og den i sin helhet bygget over Lukas 7. Om fortellingen om kvinnen som fikk sine synder tilgitt. For Dorothee Engelbrektsdatter, hun skrev i en tid da bot og botshandlinger spilte en overordentlig viktig rolle, ikke bare i protestantisk kristenliv, men også i katolsk kristendom, så her det mye felles. Og det betyr blant annet at profeten Jona og den angrende synderinnen spiller en stor rolle i samtiden. Det var pave Gregor den 7., pave Gregor den store, som på slutten av 500-tallet i en preken, jeg har med meg boka for øvrig, identifiserte denne kvinnen med Maria Magdalena. Det står det ikke noe om, men han gjorde det, så han har en fantastisk preken gjennomgang av den teksten. Men i Dorothee Engelbrektsdatters diktning, så på trykk i en tekst tåren et litterært virkemiddel. Hun vil påvirke oss, og det vil jo også tåren i Bibelen. Vi setter i gang noe, skaper bevegelse i sjelens innerste, og det gjør hun ved å føre leseren gjennom en erkjennelsesprosess som steg
for steg. Gjennom anger og bot og memoria og intellektus og voluntas og affektus fører oss fram til dette møtet. Boken, eller bøken hennes, var beregnet på husandakt og andakt i enerom. En av hennes salmer fremdeles i den norske kirkes siste utgave av salmeboken, bare for å si det. Hun ble en salgssuksess, og det sier også noe om at hun traff en nerve. Og nå har jeg tenkt å ta dere med til åpningssangen hennes, for det heter ikke salme, det var for et ord, begrep, forbeholdt salmenes bok. Det heter sanger, åndelige sanger. Og nå skal jeg ta dere med. Og hvis dere vil følge med, dere som sitter her, så kan dere ta fram det arket som er bretta, som har sånne hvit bak og forside, så finner dere hele sangen der. Men dere kan gjerne følge med her på teksten. Det er, den heter en åndelig sang. Og det står at den sjunges som den signede dag er ospeted, og det tror jeg ikke er tilfeldig. For man hadde faste salmer i gudstjenestene, og dette er den salmen man alltid sang på første juledag. Altså, her har vi på en måte Kristus til stede. Og det begynner med Jona, ikke sant? Og Jesus bruker jo Jona når han snakker om seg selv. Som Jona skal han altså være 3 dager. Han var i hvalfiskens buk, og han skal stå opp, men han forkynte altså også dom. Og her ser dere hvordan hun bruker Bibelen. Det er bare bibelstoff i hele sangen. Og det er jo det som gjør den så oppbyggelig. Det er ikke abstrakte greier, det er bibelstoff fra A til Å. Straks Jonas kom til Ninive og talte om Guds vrede, lot folket penitense se, da lærte de at bede. Innflytet til Guds miskunnhet og satte seg i asken ned med bønn og gråt. De fastet og fryktet for hans store makt, avlas og all sin syndeprakt og sekke på seg kastet. Her får vi jo en beskrivelse av dette botsritualet som vi jo ikke kjenner oss igjen i. Men her er det altså Jonas, og i det øyeblikket hun sier Jona, så vet vi litt om hvor hun vil. Men så går vi videre. Der Nathan kun en lignelse for konning David førte, og vi vet jo hvilken det er. Du er mannen. Du tok lammet fra den fattige. Du som var rik. Det var Batseba og akkurat, jeg holdt det på å si, Urias, ja. Urias post, ikke sant? Der Nathan kun en lignelse for konning David førte, til ruelse og anger ved, da seg hans hjerte rørte. Der Gud en gang til Peter så, gikk tåre av hans øyne vrå, han straks sitt fall begreter. Men jeg som en ulydig brud, så ofte hører Kristi bud, og dem dog overtreder. Her hører dere hvordan hun begynner med folket, og den gangen var det bots- og bededager. Hele folket ble sammenkalt for å, til botsgudstjenester. For dette var et kristent folk. Og så kommer altså kongen David. Kongen skulle også, for å ta akkurat det aspektet, kongen skulle også gjøre bot. Og så kom Peter. Og da er det ikke bare noen som hører, det er en som ser. Han blir sett. Og så feller han tårene. Og hvem er Peter? Han er apostelen. Han er de som sitter i apostlenes sete, altså prestene. Men så kommer vi da også til jeg. Det er dette jeget. Og det behøver ikke være Dorothee Engbrettsdatter, bevare meg vel. Det er enhver som leser denne teksten, skriver seg inn i denne bibelske fortellingen. Og se nå på neste vers, eller strofe. For nå begynner botsprosessen, nå er memoriaen vekket, nå begynner refleksjonen. Nu jeg som vekker Jesu titt til aller største vrede,
Altså her synderen som seg bevisst har overtrådt Guds bud. Vil nu og som en ninivitt igjen om nåde bede. Med David vil jeg gjøre bot, for det gjorde han. Og falle ned for Herrens fot. Med Peter vil jeg grete. Så fra det selskap pakke meg som sitter her svikaktelig i onde folkets sete. Altså sier nei til samværet med det onde. Men hun skriver seg inn. Jeg en ninivitt. Jeg som en David. Jeg som en Peter. Og så går hun et skritt videre. For da lenken fra onde folks sete til Manasse. Og jeg vet ikke om det ringer mange klokker når jeg sier Manasse. Det tror jeg ikke noe på, for det gjorde det ikke hos meg. Jeg måtte sjekke det opp. I annen krønikebok leser vi om kong Manasse, som drev med avgudsdyrkelse og fulgte i sin fars, en tidligere kongens, fotspor. Drev avgudsdyrkelse så det forslo. Og så ble han straffet, omvendte seg, og Gud tok ham til nåde. Han gjorde bot, med andre ord. Han var en avgudsdyrker, men han gjorde da bot. Og så ser vi, det synden, jeg får begynne å lese, jeg med Manasse ferdig mitt hjertes kne, kan dere høre det? Og da ser jeg knelebenken, ja. Simpelthen. Jeg med mitt hjertes kne, at bøye, nu synden dypt meg gjennom skjær, da faller jeg til føye, og med Maria, Magdalena, berett, og kaste meg for Herre ned som en botferdig synder. Jeg vil ham to med mange tår, og tørre med mitt hodehår, det bad jeg vet han under. Altså, hun vet noe om Herren, nemlig at han ønsker oss dit, for å kunne handle med oss. Og så, det flere vers, så dere må smøre dere med tålmodighet. Og så begynner hun å reflektere. Og så dukker det ene etter det andre ordet av Jesus opp i hukommelsen hennes. Og så, og hun har allerede viljen, ikke sant? Hun vil gjøre bot. Så viljen mobilisert. Som den forlorne sønn, her den fortapte sønn, som jo også en av de store lignelsene på dette, hen til sin fader skyndet, går jeg til Jesus med min bønn, og sier, jeg har syndet. Som tolleren der ventet trøst, så vil jeg banke på mitt brøst, og etter nåden hige, med røveren jeg beder nu, og Herre kom dog meg i hu, og gi meg himmelrike. Og ser dere der, en banke på sitt bryst. Hva gjør vi da, når vi bekjenner våre synder i kirken her på søndager? Ja, da banker vi på vårt bryst. I hvert fall en gang. Og så begynner det å sige opp for henne, for nå kommer løftene. Nå kommer det plutselig noe nytt. Når kun en synder vender om, da sier Guds engler fryder. Og Jesus, som mild og from, seg nådefullt erbyder. Han byr seg altså fram, Jesus. Det var ham ei så angenem, om der i flokketall kom frem, ni og halvfemsens tyve, som stolte på selv hellighet, og var til anger uberett. Hans ord kan ikke lyve. Og hun trekker fram av hukommelsen, og minner seg selv om dette. Og så løfter hun seg frimodig, jeg må ha en slurk vann. Så løftes frimodigheten hennes. Jeg holder det for ingen skam. Min ondskap at bekjenne, og hen til Kristum, det Guds lam. Her har vi kristologi. Her har vi offere. Med penitens, med venne. Var nåden jeg at stole på, da måtte jeg i stykket gå, og meg til døde sørge. Nu mitt hjerte til ham sendt. Med tåre sprengt. Med troen tent. Altså denne memoreringen tenner troen på at ordet holder.
Og all verden både spørre, og da kan man spørre om hun gråt så andre så det. Vil Satan en anklage meg, og nå kommer altså Romerne 8. Romerbrevet kapittel 8. Vil Satan en anklage meg, min frelser meg forsvarer, om loven truer hårelig min sak, da Jesus klarer. Bær verden en til meg et nag, for gjeves gjør hun seg umak. Meg skal ei døden skrekke, opplader helvede sin munn, og ville sluke meg i grunn. Den makt kan Gud å svekke. Og så, siste vers. Og her er vi nå inne i lovprisningen, for nå har det skjedd noe. Dette er hjertet som er fullt av noe nytt. Der går inn i lovprisingen. O Jesse Krist og Davids rot, o himmelhøye regenter. All verden faller deg til fot, og alle elementer. Her er Filipperne 2. Et knefall for din nådens dør, med hellet hode jeg nu gjør. Du det til takke tager. Jeg vet at ikke du forsmår den gråt som meg i øyen står, o hjertenes ransaker. Dette er det vi kaller en botsalme. Og denne har hun skrevet og også sunget før hun går til skriftemål, som altså også i den lutherske konteksten, den gamle lutherske konteksten, var obligatorisk før man kunne motta nattverden. Så her har vi også med en liturgisk linje å gjøre. Botståren fører altså inn til skriftemålet og til foreningen med Kristus i eukaristien. Eller nattverden, som det het. Det korteste, nå skal jeg slutte. Det korteste verset i Bibelen, det lyder Jesus gråt. I det ligger det et evangelium. Den inkarnerte Guds sønn tar altså våre tårer opp i seg og gir dem også en dypere mening. Og nå skal jeg litt mer opp til oss i vår tid. For som troende tilhører vi et fellesskap, kirken, som ved sin forkynnelse, sin liturgi og også sin pastorale praksis legger føringer for vår forståelse av tårer og følelser. Kirken, som er Kristi fortsatte legeme på jord, lærer oss i overensstemmelse med Guds ord å gråte botstårer, det vil si å angre våre synder og skrifte dem, om det nå skjer med eller uten tårer. Det sier noe om hjertets tilstand. Og slik settes vi i kirken og av kirken inn i en prosess og øves i dydene til et bedre liv og til å vokse i Guds frykt og kjærlighet både til Gud og til nesten. Dette er å vandre helliggjørelsens vei. Men så er det det da, at livene våre går ut over bot og skriftemål. For det finnes så mange livserfaringer og tårer over livet og i livet. Slik det ble, og slik det ikke ble. Vi lever med skuffelser over oss selv og over andre. Vi lever med tap, vi lever med sår og med savn. Vi lever med opplevelser av urettferdighet, brustne forhåpninger og brutte drømmer, og et liv som ble annerledes enn det vi kanskje hadde tenkt. Men også dette har jo med vårt gudsforhold å gjøre. For dypest sett vil jeg påstå at også våre alminnelige tårer er en gave vi kan takke for. De lar oss uttrykke et spekter av følelser. Og de helliges, disse tårene, ved å be til ham som selv gråt. I våre liv med Gud er det med andre ord rom for våre tårer i all deres mangfoldighet. Vi ledes ikke inn i apati.
til å legge lokk på, eller til å være likegyldig til våre egne, eller til andres følelser. Vi ledes til å bli våre følelser bevisst, til å reflektere over dem, og til å arbeide med dem og hva vi uttrykker gjennom dem. Og tårene og gråten kan også da være med på å åpne for dypere skikt i våre erfaringer og våre liv. Og under våre ytre liv, de kan være enkle, og de kan til og med kanskje også være vellykkede, men der kan det ligge en sjø av tårer. Da er det et evangelium at Jesus gråt, og at vi skal få gråte over de mange ting, også det som forblir en gåte i dette livet. Salige er de som sørger, for de skal trøstes, står det i Bergprekenen. Og dette er også kirkens oppgave, og også oss som enkeltmennesker. Det er vår oppgave å trøste, og å lege, være med å lege så langt vi kan, og er i stand til andre sår og smerte, og selv kunne hente hjelp til legedom. En kvinne jeg traff en gang, hun fortalte at hun hadde støtt på en bekjent som gråt voldsomt. Og hun ville hverken ville eller kunne egentlig si hva det handlet om. For vi har jo også en følelsenes bluferdighet. Det er ikke alt vi formidler med ord. Men hun formulerte det jeg har husket siden. For hun hadde trøstet henne, og hun sa ganske enkelt, det er også stor trøst i å trøstes. Altså i å møte noen som ser tårene, og kanskje ikke behøver å vite så mye, eller å se så mye. Men vi vet også at her i denne tårenes dal, så skal vi få se fremover. Vi skal se mot den kommende verden, og vi skal sammen kunne vite og lytte til ordene som forteller oss at han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne, og døden skal ikke være mer. Heller ikke sorg eller skrik eller smerte, for det som en gang var, er borte. Da er Guds bolig kommet og er hos menneskene. Han skal bo hos dem, de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem. Det er løftet. Amen.